Ok, nå må man finne, hvis man har først finner et kakestykke da, som man har lyst på, som man har lyst til å beholde, og man ikke har lyst til å spise opp, men ha til en neste dag, og neste dag, og neste dag, så er det jo på, det er det greit å bare rett og slett få gift, altså. Takk for at dere stilte opp for Rock mot kreft.